Det bare slo ned i meg at det her må jeg gjøre. Det er det jeg skal bruke livet mitt på. Jeg har lyst til å være den som står her og vise musikken med kroppen min og kommunisere med musikerne. Jeg har lyst til å være den personen. Dirigering er så lite håndfast. Du står med en pinne og vifter i løse luft. Hvordan i all verden skal jeg klare å skaffe de verktøyene jeg trenger? Det var på en måte min store utfordring. På dirigentstudiet har jeg fått en helt enestående god oppfølging. Kommer jeg for tidlig på triolettaktene? Ja, det er noen som ikke er ferdig med taktene sine. De må få litt tid. Du vet at de 16-bevegelsene som går igjennom, de ender faktisk i tenorsaks ned til tuba. Og der får vi et hull. Vi har en kjent bok som beskriver dirigenten som komponistens advokat. Altså det er musikken, det er partituret og fagkunnskapen som skal formidles til da musikere som igjen skal utøve. Du skal gi musikerne en psykologisk trygghet. Det er også vår oppgave for våre studenter, også å gi den tryggheten. For da kanskje du holder... Det du sier, så mister du jo kraften fra kroppen. En gang til. Når studentene begynner her i første klasse og møter øvingsensemble for første gang, så er de jo ganske redde og skjønner at her er veldig mye de ikke kan. Men jeg ser jo i løpet av de 4 årene, så mye de lærer underveis. Og når de da har sin avsluttende eksamen eller går ut fra musikkhøyskolen, så står de der som trygge ledere og vet hva de holder på med. Og da, det er mye arbeid som ligger bak det. Først og fremst så er målet mitt å bli en dirigent som jeg hadde likt å spille med selv. Jeg tror på å stole på musikerne. Tror på å gi dem tillit. Jeg tror det er først da du virkelig kan skape ordentlig musikk som treffer folk, fordi du får beskjeden direkte fra musikerne til publikum. I dag har vi et mye større spillerom enn vi tradisjonelt har hatt. Det er rom for mange flere typer mennesker. Det som er spennende med dirigentyrket er at man virkelig får brukt hele seg. Hjerte og hode og kropp. Og det er alt oppslukende. Vi er på jobb i hele livet. Jeg vet ikke noe om noe annet enn å være musiker og være dirigent.